Ærede president, statsråden har selv vært inne på at det er av stor betydning at de ansatte i barnehagene har barnefaglig kompetanse, og gjerne spesielt at vi får barnehagelærere inn i barnehagen. For oss i Venstre så handler ikke det først og fremst om at vi ønsker å gjøre barnehagen mer skoleaktige. Men det handler om å ha ansatte med den kompetansen som trengs for å fange opp unger tidlig, sant? Enten det gjelder språklige utfordringer, det gjelder overgrep, det gjelder altså mobbing. Det er mange tilfeller av elever som faller ut av skolen høyt opp i skoleløpet, som forteller at mobbingen begynte allerede i barnehagen. Så det å ha barnehagelærere i barnehagen, det har stor betydning, for det er en forskjell på å ha folk med kompetanse der og folk som bare er gode omsorgspersoner. Og i dag så har mange kommuner mange på dispensasjon, og jeg vil derfor spørre statsråden om hva han tenker for å få flere barnehagelærere inn i barnehagen. President, først er det viktig å si også at selv om det er viktig med relevant barnefaglig kompetanse, men det er også veldig viktig å si at de mange tusen assistentene som jobber i norsk barnehage gjør en kjempebra jobb, og mange av de har veldig lang erfaring, er populære blant barna, og det er viktig. Og så er det viktig med barnehagelærere, og det er viktig med fagbrev. Og kvalitetssatsingen vår har jo, det er jo nettopp de to formålene, det er at både flere skal ta fagbrev og få støtte til det, at det skal bli lettere, og det er da finansiert, og at flere med fagbrev skal ta barnehagelærerutdanning. Og en av nøklene for å få det til, det er at man kan i større grad enn i dag, at det er flere plasser, at man for de som vil ta barnehagelærerutdanninga i den barnehagen de er, altså de som allerede er i barnehagen, og vil fortsette å være i barnehagen, samtidig som de videreutdanner seg til barnehagelærer ved siden av. Og med en satsing og opptrapping i årene som kommer, så vil man jo kunne klare å tette det gapet som gjør at 4400 barnehagelærere ikke er i barnehagen i dag, og trengs i barnehagen.